Ja. Dette her er da din ynglings dekkmekaniker, dekanikeren, YouTuber og famous podcaster for Motorpodden. Vi er i Boden i dag. Boden er fantastisk og ryddig og fin. Not. Det som vi trenger i Boden i dag, det er det lille karet i bakgrunnen der. Og så trenger vi denne posen. Den er veldig tung. Det er vel egentlig bare det. Skal vi se om jeg klarer å komme meg igjennom her da. Hansker er greit å ha. Kanskje vi skal ha noen smøregreier med oss også. Hadde ikke jeg en sånn der silikonspray? Et eller annet sted? Hallo? Er du silikones og sprayos? Er du greios? Vi får ta med en VD40 da. Det funker vel det for en liten stund. Det vi skal gjøre i dag, det er å skru på jetta. Felt. I det siste, det har vært lite fra jetten egentlig. Det som har skjedd var jo det at jeg prøvde å selge den. Eller jeg la den ut for salg for å se liksom interessen for bilen og sånn. I teorien så har jeg egentlig ikke så voldsomt mye tida og pengene til å fikse og skru på den så veldig mye. Så derfor så har jeg tenkt å bare ha den på stedet hvil litt grann. Men det som skjedde det siste, og grunnen til at jeg ikke har brukt den og ikke har tid til den, er jo fordi at det har vært et eller annet veldig spesielt med girspaken. Når bilen, i hvert fall spesielt når bilen er i gang, når bilen står i ro, så går den i giren egentlig ganske greit. Så jeg skjønner ikke helt hva som skjer, men det er et eller annet med girkassen som ikke stemmer. Jeg får den ikke skikkelig i gir. Altså den er sånn totalt nesten umulig å få i gir når du kjører. Så har det også vært en ulyd i girkassen lenge, og det har det egentlig alltid vært. Det er slags en sånn skurrelyd, akkurat som det er noe galt med utløserlagret. Utløserlagret er byttet, kløtsj er byttet, alt, så det er nytt på bilen, men likevel så lagrer han den ulyden. Det som jeg ikke har tenkt på, er jo det at da har du kanskje en idé å så bytte ut oljen på kassen. Det ble liksom mint på av flere i senere tid at det var kanskje en idé, så det skal vi gjøre i dag. Vi skal bytte girkasseolje og motorolje. Ikke går varmt det. Nå er det på tide å fylle girkassen igjen. Så da har jeg kjøpt inn litt olje fra Biltema. For hvis girkassen er ødelagt, så gidder ikke jeg å bruke mange hundrevis av kroner på olje hvis ikke girkassen er i orden. Det er litt sløs. Så da kjøper jeg bare litt ok kvalitet fra Biltema, som var ganske rimelig. Og så kjøpte jeg denne her for 50 kroner, eller 55 kroner. Du får med en sånn også. Men dette er jo dritgenialt, for da putter du den inn i hølet, der som du fyller på i girkassen. Så heller du olje oppi her. Og så heller du helt til det renner ut igjen av det påfyllingshullet. Da er det fullt. Så det er viktig da at bilen står helt i level. Sånn at bilen er helt rett, og det har jeg gjort nå.
Da har jo vi skiftet det vi trenger å skifte. Prøver meg en liten tur ut og kjøre med jetten. Det som jeg fikk ut av den, det var 1,1 liter. Det fikk jeg ut av olje. Og så, når jeg skulle helle i igjen, så forventet jeg at herregud, her jo nesten ingen olje. Fordi at jeg syntes jeg hadde lest et sted det var 2,2 som skulle være. Rettelse der, det skal være 1,5 liter. Så 1,1 jo egentlig ikke så veldig ille da. Det som jeg klarte å fylle på var 1,2. Jeg klarte å fylle cirka 1,2, så eller bitt litt over da. Så bitt litt over 1 dl for lite olje var det på girkassen. 1 dl av 15, så det var jo ikke så voldsomt lite da. Og hvis du hører når jeg setter bil i revers, så jeg snakket litt med min stefar, han jo en gammel mekaniker. Han mente kanskje det kunne være kløtsjen. Kløtsjen jo ny, så jeg skjønner ikke, det må jo være en eller annen feilmontering eller et eller annet sånt, kanskje. Eller et eller annet som har skjedd, han har fått seg litt for mye juling. Kanskje jeg har vært litt for tøff med kløtsjen. Jeg svetter som bare juling, det 26 grader ute. Og jeg sikkert solbrent inn i det mildeste helsike. Så det neste da blir med jetten, det at vi må nesten bare åpne opp, ta av girkassen vi. Vi er nødt til å take off the gearbox and inspect the clutch plates. Jeg tror det blir neste steg. Det er jo så vidt mulig å sette bil i gir. Så det er liksom, ja. Det er ingenting galt med oljen i hvert fall. Så det er jo det. Men tusen takk da, uansett, for at du har sett på videoen. Og så snakkes vi i neste episode. Og husk da, å vær snill med jentene. Husk å like og abonnere. Og sjekk ut Motorpodden også da. Det er en podcast som meg og Mr. Drakenhoff lager sammen. Cirka en dag i uken. Så det er veldig, veldig gøy. Da snakker vi om motor og også alt mulig annet. Tusen takk. Ha det bra. Vi snakkes.